Takk for det, god styre og landsmøte. Vi ønsker å sette fokuset på endringsforslaget som er kommet fra Aud Hove fra Oppland, som sier fylkeskommunen som samfunnsutvikler har blitt svekket. For Hordaland Senterpartiets side så opplever vi Vestland fylkeskommune som tettere på, mer nær folk og mer tettere på kommunene enn gamle Hordaland fylke var. Det har nok sammenheng med Bergen og den dominerende posisjonen som da hadde. Men ikke minst, Vestland fylkeskommune under leding av Senterpartiet ved fylkesordfører Jon Askeland har sett fokus på å være tett på kommunene, tett på samfunnsutviklingen, tett på næringslivet. Og det mener vi er positivt, og kan ikke kjenne oss helt igjen i det forslaget som her kommer, som er innskjøttet da blir løst opp. Takk.